på dem! Det er drivfart på land nå! Jeg ser den grit! Jeg har ikke følt sin tern! Du står på off, så... Hvilken side da? Åh, jeg trodde det var der, ja! Jeg kan ta litt bilder, ja. Ja, da må du... Det er noen der i 40 år som har svar, som har med seg besteforeldre og sier det her. Du må sitte på flyet deres. Åh, ikke dekk jorden, du er ikke unge! Dette er dumt, dette. Det var sånn at vi som badet fjorda først ut i. Kan du bilde meg inn? Eller filme eller noe? I fjor var jeg fjusfaget. Jeg driver og filmer nå. Se her, ja! Jeg er rød! Åh, det frister seg å hoppe ut. Ja, jeg vet det, men det er ikke noe blod ned. Sånn var jeg i fjor, da. Sånn er jeg i fjor, også. Bli med en tur til her, eller? Ja. Skal jeg ta det med en t-skjorta? Ikke mobb. Ja, nå har jeg bare to kameraer. Nei, nei. Ja, det var fint. Åh, ikke der, da. Jeg har ikke følelse i tann, men jeg tror jeg har kjent det. Åh, nå er det varmt i vannet nå. Du kjenner en digg. Mistet følelsen. Fy faen, så smått!